I denne snutten skal vi se på komplekse tall, hvor de kommer fra, og hvorfor vi er interessert i dem. Og det er en litt rar problemstilling, kanskje. I utgangspunktet er vi interessert i om det finnes kvadratrøtter til negative tall, for eksempel minus 1. Så spørsmålet er jo da om det finnes et tall i, slik at i opphøyd i annen er lik minus 1. Og hvis vi går tilbake igjen til skolematematikken, så vil man si at slike tall ikke finnes. Og det er rett og slett fordi når vi er på tallinjen, så finnes det ikke slike kvadratrøtter. For uansett om vi starter med et positivt tall eller et negativt tall, og opphøyer det i annen, så får vi noe positivt. Pluss ganger pluss er pluss, så kvadratet av et positivt tall er positivt, og minus ganger minus er pluss, så kvadratet av et negativt tall er også positivt. Så på tallinjen finnes det ikke noen tall av denne typen her. Og da kan man jo lure på, hva er vitsen med å lete videre? Kan det ikke rett og slett være slik at negative tall slipper å ha en kvadratrot? Det som viser seg er at historisk sett har det dukket opp et behov for å regne med kvadratrøtter av negative tall flere ganger. Og det aller første var i forbindelse med annengradsligninger. Hvis vi har en ligning av denne typen her, altså en helt vanlig annengradsligning, så kjenner vi jo alle løsningsformelen, ABC-formelen, med minus b pluss minus kvadratroten av b i annen minus 4ac delt på 2a. Og hvis vi da er litt uheldige med den ligningen vi har fått delt ut, så risikerer vi at det som står inni kvadratroten her er negativt, og da skal vi altså ta kvadratroten til et negativt tall. I de aller fleste eksempler som dukker opp i skolen og andre steder, er ikke dette noe problem, fordi man sier rett og slett at ligningen ikke har noen løsning, og så er man lykkelig med det. Men det finnes en del eksempler hvor man faktisk er interessert i å regne videre med løsninger, også i de tilfellene hvor vi får noe negativt inni kvadratroten. Det som imidlertid var enda viktigere for utviklingen av de komplekse tallene, det var tredjegradsligninger, som italienerne begynte å løse i renessansen, altså på 1500-tallet. Og de så på forskjellige typer tredjegradsligninger. En type de var interessert i var ligninger på denne formen her, x i tredje pluss px pluss q, hvor p og q var positive tall. På den tiden her så var ikke de negative tallene allment akseptert, og derfor var man veldig opptatt på å skrive ligninger slik at tallene ble positive. Så her er altså p og q positive tall. Og det italienerne visste var at disse ligningene har nøyaktig én positiv rot. Og det var jo bare de positive røttene de var interessert i. Og for oss er det lett å se at det bare kan være én positiv rot i en slik ligning. Og hvis vi tegner opp grafene på begge sider her, så vet vi jo at y er lik px pluss q. Det er en rett linje med stigningstall p og y-koordinat q, der den skjærer y-aksen. Så det betyr at vi har en ligning på den formen her. Dette er y er lik px pluss q. Y er lik x i tredje. Den ser annerledes ut. Den starter nede i origo, og så vokser den oppover. Og x i tredje vokser mye fortere enn x, så den vil kutte gjennom linja et eller annet sted på den måten. Så her har jeg da en x-verdi hvor x i tredje er lik px pluss q. Så her ligger den eneste løsningen til den ligningen. Men italienerne visste mer enn at det fantes en løsning til dette ligningssystemet. De hadde også en formel for løsningen. Og den kalles gjerne Cardanos formel. Og Cardanos formel ser slik ut. X, den positive løsningen av den ligningen der borte, er gitt ved et forferdelig uttrykk. Vi begynner med en tredje rot. Det er jo ikke så veldig rart når vi har en tredjegradsligning. Men inni her står det også en kvadratrot. Og i den kvadratroten så skal jeg først ta minus, og så skal jeg ta koeffisienten foran x, altså p, dele på 3, og opphøye svaret i tredje. Og så skal jeg ta det andre tallet her, q, og dele på 2. Og så skal jeg opphøye den brøken i annen. Da er jeg ferdig med kvadratroten. Men inni denne tredje roten skal jeg da til slutt her legge til q halve på den måten.
Men jeg er ikke ferdig med det. Jeg skal ha ett uttrykk til av nesten akkurat samme form. Så jeg har en ny tredjerot som dukker opp her. Inni den er det en kvadratrot igjen. Den kvadratroten er akkurat den samme som denne. Så her står det da minus p tredjedeler opphøyd i tredje pluss q halve opphøyd i annen. Og der slutter kvadratroten. Men nå skal jeg ikke plusse på q halve. Nå skal jeg trekke fra q halve i stedet. Så jeg får minus q halve der. Og dermed er jeg ferdig. Dette er Cardanos formel for løsning av tredjegradsligninger av den typen. Den ser formidabel ut. Den er riktig, men den har noen uventede konsekvenser som vi nå skal se på. La oss nå se hvordan Cardanos formel fungerer i et praktisk eksempel. Så jeg skal se på denne ligningen her. X i tredje er 15x pluss 4. Og det er lett å se hva løsningen er. Hvis vi nå setter x lik 4, så får jeg 4 i tredje her, som er 64. Så får jeg 15 ganger 4, som er 60, pluss 4, så jeg får 64 her. Så løsningen, den positive løsningen av denne ligningen, er rett og slett x lik 4. Og det skal jo da, hvis Cardanos formel er riktig, stemme med det vi har her nede. Så la oss se hva som skjer med Cardanos formel når vi bruker den på denne ligningen der. Da skal jeg først ha en tredjerot, og så skal jeg ha en kvadratrot inni den igjen. Og hva står inni kvadratroten? Jeg skal ha p tredjedeler. P er 15 her, så her står det 15 delt på 3, altså 5. 5 opphøyd i tredje, det er 125, og så står det minus foran. Så dette er minus 125, som da svarer til minus p tredjedeler i tredje. Så skal jeg ha pluss, og så skal jeg q halve. Q er 4, så q halve er 2. Så skal jeg ha 2 opphøyd i annen, det er 4. Så der står det minus 125 pluss 4, og så skal jeg ha pluss q halve. Q er fortsatt 4, så q halve er 2. Så det er første halvpart av formelen. Og så er det andre halvpart, den her borte. Igjen en svær tredjerot. Inni den skal jeg ha en annen rot. Og det som står i den første roten er jo akkurat det som sto i roten her i stad. Så det må fortsatt være minus 125 pluss 4. Men nå skal jeg ha minus i stedet for pluss det siste. Så i stedet for pluss 2 skal jeg ha minus 2. Så det får jeg når jeg bruker Cardanos formel her. Og så kan vi jo rydde opp litt grann i størrelsene våre her. Minus 125 pluss 4, det blir jo minus 121. Så jeg får tredjeroten her. Så får jeg roten av minus 121 pluss 2. Sånn. Og helt tilsvarende her borte, minus, og så er det tredjeroten av minus 121, men denne gangen minus 2. Så det sier Cardanos formel. Og det skal altså da være det samme som det firetallet vi hadde i stand. Og vi ser jo det åpenbare problemet her. Her har jeg tatt kvadratroten av et negativt tall, og det samme her borte. Så det virker jo som om denne Cardanos formel ikke fungerer i dette tilfellet. Men det italienerne oppdaget var at hvis de regnet videre som om kvadratroten av minus 121 fantes, så kunne de gjøre noen manipulasjoner med dette uttrykket her, og så kom 4 ut av de manipulasjonene. Og jeg tenkte å vise dere hva de gjorde for noe, men før vi gjør det, så vil jeg bare rydde opp litt i uttrykket her. Minus 120, pluss 121, ikke minus, men pluss 121, det er 11 i annen. Så her står det faktisk minus 11 i annen inni kvadratroten. Hvis vanlige regneregler holder, burde jeg kunne trekke det 11-tallet på utsiden. Så det jeg da får, det er tredjeroten, og så trekker jeg 11 på utsiden. Da får jeg 11, så blir jeg stående igjen med kvadratroten av minus 1. La oss bare kalle det for i, for å gjøre det litt kortere. Så da får jeg 11i
pluss 2 inni den første tredje roten. Og i den andre skjer jo akkurat det samme, bortsett fra at jeg har et minustegn i stedet for et plusstegn. Så jeg får tredje roten av 11 i minus 2. Der i altså er en kvadratrot av minus 1. Så i er lik kvadratroten av minus 1. Så hvis vanlige regneregler holder, så burde vi kunne forenkle Cardanos formel til dette her. Og så er spørsmålet, kan vi på en eller annen måte greie å overbevise oss selv om at dette kompliserte uttrykket her faktisk er det samme som 4? Vi holder på å arbeide med tredjegradsligningen. X i tredje er lik 15x pluss 4. Og vi hadde funnet to løsninger av den. Vi hadde ved inspeksjon sett at x lik 4 var en løsning. Men så hadde vi også brukt Cardanos formel og funnet ut at da fikk vi denne løsningen her. Tredje roten av 11i pluss 2 minus nesten det samme uttrykket, nemlig tredje roten av 11i minus 2, der i er en kvadratrot av minus 1, hva nå det måtte bety. Så spørsmålet er nå, er det likhet mellom de løsningene? Vi vet jo at denne ligningen bare har én positiv løsning, og Cardanos formel utgir seg for å gi denne positive løsningen. Så er det noen måte å omforme dette uttrykket på, slik at vi får 4. Og det var det renessansematematikerne fant. Hvis man antar at denne i-en er et tall man kan regne med på samme måte som andre tall, pluss at i er lik minus 1, så kan man faktisk omforme dette uttrykket og vise at det er lik 4. Og det er dette jeg nå skal prøve å vise dere. Så det springende punktet her er jo disse tredjerøttene. Hvordan finner jeg en tredjerot av 11i pluss 2 og av 11i minus 2? Vel, det de gjorde, det var at de antok at en slik tredjerot måtte ha samme form som det uttrykket inni her, altså et reelt tall pluss et eller annet tall ganget med i. Så de tenkte seg at de måtte ha et tall på formen a pluss b ganger i, slik at når de opphøyde dette tallet i tredje, så fikk de 11i pluss 2. Et slikt tall som opphøyde i tredje gir dette her, ville jo nettopp være en slik tredjerot, så da kunne jeg erstatte den tredjeroten med a pluss b i. Og hvordan kan vi finne ut om det finnes noen a og b slik at disse uttrykkene er like? Vel, det vi må gjøre er jo først og fremst å regne ut den parentesen der. Og hvis vi bruker binomialformelen, så får vi først a i tredje, så får jeg 3, og så får jeg a i annen, ganget med det leddet der, nemlig b i. Og så må jeg fortsette. Jeg får et tretall til. Nå skal jeg ta a i første potens, men så må jeg ta b i annen potens. Sånn. Og til slutt får jeg det siste leddet her i tredje potens, nemlig b i opphøyd i tredje. Nå skal jeg bruke at i annen er lik minus 1. Det betyr at den i-en der som blir opphøyd i annen, den blir borte og blir erstattet med en minus 1. Så det leddet der her kommer da ikke til å inneholde noen i, og det leddet her inneholder heller ingen i. Mens de to siste leddene her kommer til å inneholde i-er. Så la meg samle de leddene som ikke inneholder i først. Da har jeg en a i tredje her borte nedfra. Sånn. Og så var det det leddet her. Når jeg opphøyer i annen, så blir den i annen til minus 1. Så jeg får en minus, og så står jeg igjen med 3a ganger b i annen. Så det er de to leddene som ikke inneholder noen i. De siste leddene her, det leddet her og det leddet her kommer til å inneholde en i. Så jeg putter de inn i en parentes, og så ganger jeg med i etterpå. Dette leddet her er enkelt. Her står det 3a i annen b, og så den i-en som jeg har satt utenfor en parentes. Så det blir bare 3a i annen b. Det leddet her er litt verre, for den i tredjen her, den kan jeg ta i to skritt. Først kan jeg ta i opphøyd i annen. Da får jeg minus 1. Så jeg får minus foran, og så står jeg igjen med b i tredje ganger i. Så det jeg står igjen med her, det er minus b i tredje, og så ganget med den i-en på utsiden der.
Så da har jeg regnet ut dette uttrykket, og det jeg ønsket meg var jo at det jeg står igjen med her borte skal være lik 11i pluss 2. Og det betyr at jeg må greie å finne a og b, slik at det uttrykket der, som altså ikke har en i i seg, det blir lik 2, som er det uttrykket uten i her borte. Og så ønsker jeg at denne her, som står foran i-en, den skal være lik 11, som står foran i her borte. Og da kan man gå og løse på det ligningssystemet på flere måter, men det er ikke så vanskelig å se ved inspeksjon at her får vi en løsning, nemlig hvis jeg setter a lik 2 og b lik 1, så stemmer dette. Og hvorfor gjør det? La oss se hva som skjer her. Her får jeg a i tredje, altså 2 i tredje, som er 8. Og så får jeg 3 ganger 2 ganger 1, som er 6, så jeg får 8 minus 6, som er 2. Så den første delen stemmer. Og hva skjer her borte? A i annen, det er 2 i annen, så det er 4. B er lik 1, så her står det 3 ganger 4 ganger 1. Det er 12, så det leddet er 12. Her står det B i tredje, men B er lik 1. Så B i tredje er lik 1. Så det står 12 minus 1, som er 11. Så disse tingene stemmer hvis jeg velger A lik 2 og B lik 1. Så det betyr altså at uttrykket a lik 2 pluss b ganger b, som er 1 ganger i, altså 2 pluss i, dette må være en tredje rot av 11i pluss 2. Så det betyr at dette uttrykket her, tredje roten av 11i pluss 2, det kan jeg skrive som 2 pluss i. Og hvis jeg nå gjør akkurat samme type regnestykke for den tredje roten der borte, så får jeg på helt samme måte at tredje roten her, den er ikke 2 pluss i, men den er minus 2 pluss i. Så det jeg får når jeg trekker sammen her, er 2 pluss i fra den første tredje roten, og så en minus, og så minus 2 pluss i fra den andre roten. Jeg har en positiv i og en negativ i, så de faller mot hverandre. Så har jeg 2, og så har jeg minus minus, som er pluss 2, så jeg har 2 pluss 2, som er 4. Som da stemmer med den observasjonen her borte. Så det disse italienske matematikerne på 1500-tallet oppdaget, var at dersom de tok dette absurde uttrykket, som de fikk fra Cardanos formel, regnet på vanlig måte, bare antok at det fantes et tall, slik at i annen er lik minus 1, så kunne de forenkle det uttrykket og faktisk komme frem til riktig svar. Men man må altså gjøre en antakelse her, nemlig om at roten av minus 1 finnes, og at man kan regne med den på vanlig måte. Men da kan man altså, fra dette absurde uttrykket, komme frem til et fornuftig svar. Og så viste det seg, etter hvert som de så på flere og flere typer av tredjegradsligninger, at det finnes eksempler der du har nødt til å gå via slike regninger med negative kvadratrøtter for å komme fram til et fornuftig svar. Og etter hvert som de regnet på enda mer kompliserte ligninger og andre ting, så kom det flere og flere eksempler i dagen der man, hvis man lot som at negative tall av kvadratrøtter, kunne regne seg fram til fornuftige svar. Så man regnet seg på en måte gjennom noe man ikke helt visste om eksisterte eller ikke, frem til noe fornuftig som i hvert fall var et svar på den oppgaven man startet med. I ca. 250 år regnet matematikere med kvadratrøtter av negative tall uten egentlig å vite hva de var. De kalte dem for imaginære tall. Det var tall man kunne tenke seg til og regne med, men som de ikke helt visste om eksisterte eller ikke. Det var først helt på slutten av 1700-tallet at den norske matematikeren Caspar Wessel fant en måte å tenke på disse tallene på, som gir geometrisk mening. Og ideen hans er ganske enkel. Vi så jo i stad at dersom vi starter med tallinjen, så er det ikke plass til kvadratrøtter av negative tall her. For uansett om et tall er positivt eller negativt, så er kvadratet positivt. Men er det ikke plass til dem på tallinjen, så kan man jo utvide tallområdet til et tallplan isteden. Så her tenker jeg meg at vi har den gamle tallinjen liggende inne som x-akse, og så har jeg satt på en akse til.
Og et komplekst tall, det er nå rett og slett et uttrykk av typen Z er A pluss IB, der I er en kvadratrot av minus 1. Og Kaspar Wessel tenker seg da at dette er det samme som tallet, punktet eller vektoren, med koordinater A langs x-aksen og B langs y-aksen. Så her i punktet A, B, der ligger det komplekse tallet A pluss IB. De tallene som ligger på x-aksen, for eksempel tallet 7, dette var jo den gamle tallaksen som lå der, den kan vi tenke på som et slik komplekst tall, for det er rett og slett 7 pluss 0 ganger i. Så alle de reelle tallene her ligger på x-aksen, men vi har utvidet til et tallplan. Og det mystiske tallet i, altså kvadratroten av minus 1, hvor ligger det hen? Jo, i er jo det samme som 0 pluss 1 ganger i, så det må ligge i punktet med koordinater 0,1, altså her oppe som en enhet på y-aksen. Så her ligger i. Så på denne måten kunne Kaspar Wessel forklare de komplekse tallene. Det var rett og slett punkter, eller vektorer om man vil, i planet. Han kunne også forklare regneoperasjonene på den måten. Hvis man for eksempel ønsker å legge sammen to komplekse tall, sånn, la oss si at vi har Z her, det er A pluss IB, og så har jeg et annet tall her oppe, W, C pluss ID, så lønner det seg i dette tilfellet å tenke på disse tallene som vektorer ut fra origo. Sånn. Og når vi nå legger sammen tallene, så gjør vi akkurat det samme som med vektoraddisjon. Jeg tar tallet W og flytter det bort slik at det starter ved enden av Z. Flytter W bort hit, da ender jeg opp der oppe. Og den nye vektoren som går tvers over slik, det er Z pluss W. Så addisjon av komplekse tall er bare addisjon av vektorer, når vi tenker på disse komplekse tallene som vektorer i planen. Det var ikke så veldig vanskelig å finne ut av. Det som var Kaspar Wessels virkelige prestasjon, var å tolke multiplikasjon av komplekse tall geometrisk. Og det han da gjorde, var igjen å tenke seg at han hadde disse to komplekse tallene, Z og W. Nå så han på lengden som disse tallene hadde, altså hvor lange vektorene er, og så han på vinklene som disse vektorene hadde med x-aksen. Hvis vi kaller den vinkelen for u og den vinkelen for v, så oppdaget han at produktet av disse to komplekse tallene, det er selvfølgelig igjen et komplekst tall, ligger der oppe kanskje, det er z ganget med W, og det har da en lengde som er lik produktet av lengden til Z og lengden til W. Så lengden til Z, den kaller vi gjerne tallverdien til Z, og lengden til W, da tallverdien til W. Og den nye lengden til produktet er da produktet av de to lengdene til Z og W. Det var jo ganske naturlig. Det som ikke er så naturlig innledningsvis, er hva han gjorde med vinklene. For han sa at dette produkttallet, de hadde en vinkel som ikke var produkt av de opprinnelige vinklene, men summen av dem. Slik at vinkelen som dette produkttallet har med x-aksen, det er summen u pluss v av de to opprinnelige vinklene. Dette skal vi se i neste snutt, har med trigonometriske funksjoner å gjøre, og summeformelen for trigonometrisk for sinus og kosinus. Det var ikke så rart at Kaspar Wessel fant ut det. Han var nemlig landmåler av yrke, og det er ingen som regner så mye med kosinus og sinus som landmåler. Men med dette planet som Wessel fant opp, så hadde han altså funnet en tolkning av de komplekse tallene. De var ikke lenger mysteriøse, imaginære størrelser. De var rett og slett navn på punkter eller vektorer i planet, og man kunne da tolke de regnestykkene man gjorde, og visste at det ikke var noe skummelt med dette. I den neste snutten skal vi gå litt videre og se på de regnereglene som Kaspar Wessel kom fram til, og hvordan man ved hjelp av dem kunne få større forståelse av hva komplekse tall var.